Radioresepsjonen i samarbeid med Stand Up Norge og Ringnes presenterer komiker Tore Sagen! Jeg føler at Stand Up Norge ikke gjør sånn. Nei, faen, jeg... Jeg kom hjem i går kveld. Jeg kom hjem, og så låser jeg meg inn og kommer inn i portrommet der jeg bor. Eller det vil si, jeg bor jo ikke i portrommet da. Tore Sagen!